Hoppe ble til 171 i det andre. Får vi nok en kvinn over 200 meter her nå? Ja, nå har hun litt vind inn i bakken igjen. Lutito, hun er jo så god til å bruke forholdet til sin fordel. Og Lutito får bra høyde med seg, og her flyr det. Her flyr det for Lutito! Oi, oi, oi! Og det er vel først over 220! Skaffer seg den høyden nedover. Fra dette punktet her så bare flyr hun utover. Har den hastigheten med seg og bare skyter fart ut av bakken her. Skaffer seg høyde. Og ser at dette blir langt. Ja, nå er det veldig, veldig gode flyforhold. Så gode flyforhold at de ser seg nødt til å gå ned et par avsatser på farta, altså. Men